Men da kanskje du vil ta introen nå? Ja. Ja. Ja, her har vi intro. Jeg hittar på en lokal kjendis her, som man får med drift. Var det andre eller tredje året i rad? Jeg tappet rekene der. Søver, det var vel, ja, det var andre på rad, men tredje til sammen. Tredje til sammen, ja. Nu håller vi på å kika på, vi har, Fredrik har en A90 da, en, med 2IZ i Norge. Vi har ett samarbete runt tillbaka då, så att nu håller på att testa en 3-skivig koppling. Det är ju lite galet och lite overkill, så Fredrik tjatade på mig att skulle ha en 3-skivig. Jag tyckte att han var dum i huvudet. Vad ska man med det till? Den klarar upp 2700 Newton. Men sen så förstod jag att du kör ju lite på ett annat vis då med... Ja, jeg gjør alt det som man lærer på kjøreskolen at man ikke skal gjøre, det gjør jeg. Så vi halvslurer egentlig gjennom hele traséen. Vi styrer ikke bare med gassen, men vi styrer også med kløtsjen. For å holde hjulhastigheten der vi vil ha, og for å holde spolen i gang. Vi kjører jo mye feste i disse bilene. Og det er jo selvfølgelig, det er jo drepen for en kløtsj. Så da vi begynte å jobbe sammen, så jeg på det som du hadde, og tenkte at dette her er jo world class produkter. Men la oss bygge de enda bedre for det som vi faktisk bruker det til. Og per i dag så er den 3-skive 240 mm kløtsjen som vi har kjørt, den beste kløtsjen jeg har brukt i hele verden. Og jeg har testet japanske kløtsjer, amerikanske kløtsjer, altså kjørt masse forskjellige biler. Og nå har vi virkelig vært beinhare med den norske bilen, og den har tålt alt jeg har kastet etter. Så det er det neste store i driftingverdenen nå, er å ha en kløtsj som tåler de kreftene, de tunge girene og det feste som vi trenger. Så jeg gleder meg til å fortsette det samarbeidet. Åh, kul. Ja, det kjennes jo kul å høre. Ja, men bra. Men då ska vi fortsätta jobba vidare, så vi ser om det kommer en överraskning sen då med Fredrik och mig. Tack så mycket. Ja.